Og klarer vi dette uten speedometer? Åh, kom an, kom an, kom an, kom an, kom an, kom an. Hva har sjåføren å si? Oi, der slapp girkasse motoren, eller motsatt for å si det sånn. Rattlus, neku. Åh, gaffa-tap! We got the gaffy, man. Du ramser opp hva som galt med bilen. Speedoen funker ikke. Du klar for nye høyder? Stopp nå! Nå har vi akkurat ankommet Kragerø. Denne, Du må si stopp en halv! Stopp en halv! Hør nå, ikke gå inn. Leilighetsregler, ta sko før du går inn. Ta sko. Jeg gidder ikke, altså. Når du får lagt leiligheten, rydd flaske søppel, legg brukte håndklær skittet til skuven, putt brukte glass og tallerkenen i oppvaskmaskinen, dør og vinduet, skal lukkes, levere nøkkel i barn. Takk for besøket. Det gidder jeg ikke. Basically opp på plassen hvor vi skal spille. Vi skal spille der, inni røde taket. Si hei til kamera. Hei til kamera! Hei. Vi er i Kragerø, og nå skal jeg ta deg på en liten runde rundt her. Show you where the magic happens. På kjøkkenet. Vi har litt vann. It's where the magic happens. Et kjøleskap fullt av is og litt øl og cheese sticks. It's where the magic happens. Well, Murph, what's going on here, sir? Well, rolling at the roof. Hi. This is where the magic happens. Og sist, men ikke minst, La Casa de la Plaza. Nå sitter vi på penthousen i Kragerø og har nettopp delegert soveplasser til band pluss fruer. Det endte opp med at både jeg og Jesper, Jasmin og Fanny og Magnus skal sove på samme rom, og det er stort sett i nesten samme senga. Sleepover! Ja, det blir slammebade! Men innom? Ja, Kaelo. Yes. Og så var det Wheel Away? Ja! Og så Reaper? Ja! Og... Det fyrer til. Å faen. Reaper og så... Tenk på BPM-en. Ja, men tenk ikke på BPM-en. Nei, gå videre, jeg må stikke. Where Gods Conspire? Nei! Er det noen som vil klare det? Nei. Vil du ha små ord, eller vil du ha sang? Små gode lyder. Hæ? Nei, jeg skal bare gjøre ekul på den. Hore lyder, tror jeg. Hore. She crushed common fame! Det er ikke mer hore nå, så der vi... Men, se, double rainbow! Double... Wow, ikke verst. Vet du hva de sier når det er double rainbow? Det er selvkontrollen. Hæ? Du ser litt trist ut, da. Du ser trist ut. Jeg tar den, jeg. Siden jeg begynner å bli en gammel mann, så er tekstene mine på padden. Kun på noen låter. Ikke alle låtene. I'm back! Er det noen der som har sett en hav? Jeg må låse, liksom. Hav! Jeg må låse, liksom. Jeg tror kanskje du har fått litt for mye. Vet du hvor jeg kom inn etter? The planets will align, and she will return to defend and to shelter Kaila. En ting slår meg nettopp. En sånn er naboer nede. Det er GoPro. Her kommer fanden selv. Hei, GoPro! Nå skal vi se på soloppgang. Kom og se. Hold opp! Hei til kamera! Hei til kamera! Så du kommer til å gå og fuck det? Satt. La oss gå til gruve! I Dybedalsgruva.
se på det lyset, kom igjen. Da filmer jeg. Åh! Det skulle du ikke sagt. Slapp girkasse og motoren. Speedoen funker ikke. Girkasse og motoren. Det kan bli spennende, og vi konserter med et par timer, så det...